Så, noe ganske annet, men som fra Sverige. Lars Norén, han var jo en av vår tids mest respekterte dramatikere, i hvert fall i Skandinavia. Han døde jo dessverre for kort tid siden. Dette er den siste tekstproduksjonen som vi i hvert fall har på norsk av han, Fragment 2. Dette skal leses, som titlen sier, som fragmenter. Det er ikke dikt, vil jeg si, men en del av det er poetiske aforismer, det er poetisk språk. For eksempel så står det et sted, så står det bare et fragment på siden, og der står det «Jeg legger støv i skuffer av støv». Så det poetiske er jo der, men dette er fragmenter og ikke dikt. Det handler om masse, det handler om så utrolig masse. Det er en tjukk bok. Kunst, innsikter, det er en intellektuell som observerer verden. Det handler om død, det handler om aldring. På et tidspunkt så skriver han «Jeg vil finne forklaringer, jeg vil verne om gåten». Og det kunne vel vært et motto for det hele da. Fragmentet, som er sånn sjanger som ikke gir så veldig mye, som er gåter og som skal få deg til å tenke videre selv da. Det er jo viktig om fragmentet. Alt er veldig velkonstruert, alt er veldig litterært, kan man jo si her. Utvilsomt så er det dagboksfornemmelser. Og nå er det jo sånn at Lars Norén har skrevet flere bind med dagbøker. Og det ble regnet som et av hans store verk fra de siste årene, disse dagbøkene. Jeg vet ikke om jeg synes det er et godt alternativ å lese fragmentene til å lese dagbøkene. Jeg tenker kanskje man skal lese dagbøkene først og fremst, men til å ha ved siden av er det fint. Og til å bla i for litt sånn filosofisk og kunstinteresserte mennesker, så er det også fint. Du leser ikke denne perm til perm. Noen gjør det kanskje, men jeg ser ikke poenget. Her kan du bla og finne noe som er fint, og så vær fornøyd med det.